Jeg driver kun med økologisk landbruk. Det er sånn helhetlig tilnærming. Vi har dyrket kun i samspill med naturen. Vi har forberedt den åkeren over flere år. Nå i 2015, på den åkeren her, var alt fokusert mot broccoli-dyrking. Vi går an hver dag gjennom åkeren og høstet. Det er ferske varer. Og her er dette en ren naturprodukt. På den gården her, som er allsidig drevet, så blir nesten ingenting kastet. Etter åkeren er ferdig høstet, så slaktegriser kommer hit, og da får de sin vanlige fôrstasjon som de er vant til. Men de har da muligheter å spise broccoli i tillegg. Spesielt yngre griser er veldig glad i dette, fordi her kan de gjemme seg sent formiddagen, da det er playtime. Da ser du så en gjeng som spiller hide and seek her i broccolien, og det er så artig å se.